merfolk du også? Jeg har kuttet, sånn. Merfolk... Pirater? Sort merfolk som mer. Ok. Du velger å begynne, eller? Liliana, jeg skal se på hånda min først. Før jeg velger. Du må velge først. Ja, da velger jeg begynne. Oi, jeg velger å beholde det her, ja. Oi. Oi, jeg velger å beholde det her, ja. Skulle du velge å begynne, eller? Ja. Jeg begynner. Spiller en Jungle Denver. Ferdig, faktisk. Slå for en. Slå for en? Mm. Synes jeg var litt frekt. Ok, greit. Ferdig. Du er ferdig? Skal ikke gjøre det med en slå for en. Ok, da. Skjønner du ingenting? Da synes jeg du skal begynne å spille Magic. Spiller du det kortet der? Ja. Eller altså det kortet der? Ja. Jeg har det bare i så mange dekker at... Ok. Bruker du pacing pen. Det er deg. Vet du hva du gjør? Du kan se på toppkortet ditt i oppkrypet ditt. Helt riktig. Og hvis det er et eller annet, så skjer det et eller annet. Ja. Deep Root Waters. Slå det. Au, altså. Du. Ja. Nei, jeg vil ikke ha den, tror jeg. Ja. Nei, jeg vil ikke ha den. Jeg vil ikke ha den. Jeg vil ikke ha sånn. Jeg vil ha den. Det ligger ett kort her. Men hva gjør man med det? Jo, man spiller Weaver Sneaken. Snikk, snikk. Yes. Good day. Vær så god. One Shape Mystic. Oi. Det er såpass kult, da. Det er en EVM på opp til to merfolk jeg kontrollerer. Den ligger på Jungle Denver og seg selv. Ok. Ja, ja. Ok. Da ønsommende jeg Jungle Denver'en din. Ok. Slår for to. Hvis det er slår for en. Ja, for den fikk en counter også. Den fikk en terning da, som sa den var sterkere. Vi kan nå den din. Og nå forsvant den, hvorfor gjorde den det? For jeg kastet den. Den landet på hånda min. Ja. Da er det din tur. Så der, det løser ting. Da spiller vi Magic. Da spiller vi Magic, vet du. Hvordan? Og broren. Ja, for den lager broren sin selv, da. Ja, jeg glemte å slå i sted, det er sånn. Slå for... Den var sømning, sier du det? Nei, den følger den der. Ja, sånn. Ok. Slå for tre, da. Tre? Ja, den er plutselig en liten tøffer hvert med folk som endte. Stemmer. Så nærmer den saken. Da er det deg. Herald of the Secret Streams. Ja. Åh, riktig. Jungle Delver. Slå med en 2-4 unblockable. Hvor er det du får counters på den? Ja, det er to stykk. Ja, det er to stykk. Jeg har den. Kan jeg, takk. Slå for to, ja? Ja. Stoppa det, egentlig. Nei, vi spiller litt. Se på den, da. Så det er den jeg har, faktisk. Vi spiller litt sånn der du kan ikke blokke dekket mitt. Ja. Dekker begge to. Det er kult. Det er kult. Jeg får trekke den, da. Ja, vi må finne
Slutt å tulle da. Det er såpass da. Fordi at du har en en, en, to, tre, en. Det er helt random at vi spiller blå-grønn Merfolk, begge to. Jeg spiller han for fem mann. Silvergill. Og jeg tenker fort. Ja. Og så slår den for to, da. Hvorfor lukker jeg? 15. Da er det deg. Sølvgill, jeg vet ikke. Jeg skal ha 8. Ja. Skrive for en. Det er så bra. Du har 4 Forest og en Island. Jeg har 4 Island som Forest. Du! Drit i det, ødelegg. Jeg skal slå med Vineshaper, Mystic, Herald of Secret Stream og Jungle Delver. Det er 5 skade. Det er riktig regnet, faktisk. Eller noen triks. Kan han gjøre det før han blir så skade? Han har nok noen mana. Men det har jeg. Og jeg kan gjøre noen triks. Hva er det han sitter og inntil? Han sitter og tenker på hvem som skal blokke hva. For da kan du blokke, ikke noen? Men nå må han teppe den. Nei, han blir ikke tappet å blokke. Det er bare å takke. Nei, altså, du gjør skade, men han er litt på hår. Ja, ish. Blokker der. Blokker der. Nei, men hæ? Skal hun få sånn counter på seg? Ja. Men du får det, da. Ja, vet du hva? Den skal ikke få sånn counter på seg. Den skal ikke det. De dør begge to uansett. Mm. Du, altså, du har ikke noen triks døller. Nei. Da er de døde, da. Så får jeg 4 skade. Ja. Da får vi 4 skade, de to dør. Spiller jeg Walker of the Wilds. Sparer en grønn mana. Sånn, det er en 3-3 som kan gjøre landa min opp til Elemental Creatures. Hvor er det mer folk kan plutselig bare dukke opp ifra? Deep Root Waters. Ferdig? Ferdig. De bare kommer da. Nå ser jeg på den da. Sier 6 til kamera. Jeg trekker den. Så jeg har spydt ut en haug med sånne chump-blockers, som vi kaller det. Så jeg gir meg selv City's Blessing nå, du ser. Den går på toppen av library ditt. Du sender den til toppen av libben. Nå har jeg City's Blessing. Ja. Og så... kommer en 2-2, og da tapper jeg den. Jeg kan tappe det som jeg tappet, og den blir ikke tappet i neste... Yes. Nei, den. Sorry. Den. Det blir kul. Den tapper ikke. Det var den jeg vurderte å legge på toppen. Det var sånn det var. Da slår den for 2. Ok. 13. For det jeg kan. Hvem er det? Ja. Det er riktig. Den tapper ikke. Det var veldig kjedelig at jeg tok med Merfolk. Walker of the Wilds. Den er så rart. Denne samlingen sikter jeg ikke. Deep Root Champion. Det er han som er non-creature-spill, ja. Ja, det er han som er non-creature-spill. Og den fikk han ikke. Aha, jeg skjønner. Hvor mange er det? Det er 4. Det er 4. Dette går vel mot skogen?
Du tidlig ute til å si det uansett hvem som spiller hva, du. De her blokker hver sin token. Nå det han som faktisk har kontrollen. De blokker hver sin token. For jeg tappa ned, og jeg tom for kort på hånd. Ja. De tar hver sin token. Ja, da dør tre av mine tokens, og en av dine. Og så en til etter de. Jeg fjerner min egen. Ja, da dør det. Bytter ut sånn. Da får du tre damage. Ja, det riktig. Ska vi se, bruke den til å se. Det noe jeg vil ha. Ja, jeg vil jo ha den. Da Jade Bearer. Ja. Da kanter du på den her. Så står den for tre. Så jeg feil. Det to kort jeg savner på, da. En mer Silver Gill Adept. Hvorfor slår du for tre når den en? For den får plutselig en utrunde da. Hvis det kommer en Merfolk innspå. Ja, og i tillegg til at han... Men det bare når han angriper, ikke sant? Det en Rue Control. En Rue Control, ok. Det som var gøy, det var en, når en Merfolk enter sitt battlefield. Ja, sånn som da spiller Jungle Devil og får en Merfolk. Da er det to. Men den får ikke den nå, da. Den skal ut og slå. Da tar jeg Tamana her også. Tamana? Ja, bare de som har summoning 6 som ikke slår. Har du kort på hånd her, eller? Nei, ikke kort på hånd. Det er jo 11 i skade der. Er det det? Blokker de to da. Og så... Sånn og sånn. Tror jeg. For da slår du for 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ja, det er fint. Ja. Gjør det da. Det er gud det. Da får vi... Ja. Den dør. Her er det en. Her er det en. Den dør. Jeg rekker nok ikke stoppe det her, altså. Det, vi, ja, kan, det er et kort som kan hjelpe noe, da. Nå har du ett liv igjen. Ja, jeg vet det. Det går bra. Det går bra, ja. Ja da. Ja. Det er jo best av tre som er fint. Det, er jo, det var kanskje ikke svaret jeg tenkte det fortet. Altså, alt kan skje. Jeg vet det er grønt i dekken hans, så han kan i så fall gaine 8 liv. Tror jeg må legge den der, altså. Problemet er han der. Der har du 6 kort i gløvhjørnen. Ja da. Ja, og hvor mange kan han ha der? 61. Kommer den? Hvorfor får han kjøpe da? Fordi når han har 7 så skjer noe med den. Ja, kul. Ja, men du er vinner. Du vinner i din tur. Jeg gir en pluss 1 pluss 1 kant. Jeg kan slå for... eller så, kanskje... Kanskje... Du har mye av det du har blokket med, 2 stykker. Ja. Hva har du hørt med? 3 stykker? Ja, jeg kan bare slå mye da, det er for gøy. 3, 6... 9? 10? Altså, du må få kjøpe pluss 1. Jeg må blokke nå. Ja da. Det må jeg da. Og så vinner vi den neste. De blokker hver sin? Ja. Så får du 4. Jumbo, der du har... Nei, de er 3 til. Ja, så da får jeg 4 damage. Da kjører jeg Silje hjem, og så er jeg tilbake med noen. Og så er det. Og så er hvis alle her er 14, så starter vi Silje. 2 av denne dekken, trakk begge. Det er 25-35 minutter til. Pluss 2 pluss 2 flying. Boom. Good one. Men kan jeg side? Ja, jeg har det. For jeg har jo da, jeg tappte jo da dritfort, ikke sant? Så jeg har vel kastet de røde terningene kanskje 4 ganger. Så jeg møtte, kommer med Colin Horn da, paliske team, møtte jeg 2 paliske elver, liksom. Shit. Nei, der må jeg mulig. 2 paliske elver? Ja, du møtte Aces. Ja. Ja. Jeg bare trakk, jeg. Tenk ikke på det. Ja. Sånn går det når du bare trekker. Ja, det er mulig. Spiller jeg ikke om nå, vet du. Vi spiller om heder og ære. Vi spiller på internett. Ja. Genda, da. Du får kappe din, da, så vi finner noe bra. Kapp for meg. Du.
til 6 kort da. Det viktig at det kortet skal være. Jeg tror jeg spiller den ned faktisk. Så her da. 4 5 Oi, oi. Ah, du prøvde ikke helt til det. Så spiller jeg det kortet da. Well played. Ja, det ferdig. Well played. Ok. Jeg spiller Unclaimed Territory og sier Merfolk. Nei, men ja, de har jeg vampyrdekken din. Hvis ikke så hadde de vært her. Vil du ha noen? Jeg har 5 eller sånn. Ja, vil du ha flere? Vær så god, din tur. Jeg har promo... Ja, jeg vil gjerne ha mange. Ja, da får med deg playset. Oi, nice. Se. Ferdig. Shit. Veldig, ja. De er jo verdt det. Hadde jeg visst at det... Er de der? Ja. Mm. Det noen 10 kroner eller noe. Shaper's Apprentice. Nei, men... Det greit, ja. Du... Kanskje? Nei. Kan ta det på hånda, du. Kast den fra den gyllene byen. Det er du. Se her, du. Runstream. Åh! Du. Fikk jo ikke noe knallhånd. Jeg måtte jo melde, og så fikk jeg... Fikk heller ikke noe knallhånd. Jeg hadde ikke grønne land. Shapers Apprentice, tur. Som du ser, så spilte jeg ikke land denne runden her. Nei. Jeg tenkte at det trekker jeg. Så nå skal jeg gjøre triks. Spiller Forerunner of the Heralds, er det sånn jeg gjør? Nei. Det var ikke noe kanter med, så da kan du lese mens jeg gjør det. Det er veldig kult. For å finne den der. Ja. Nice, nå er du i gang med triks, du. Jeg er rett og slett i gang med å få Carded Advantage. Ja. Jeg liker det. Det er ikke den jeg pleier å finne, men nå hadde jeg følt at jeg måtte finne. Så, og det er jo da counter når den kommer inn andre merfolk. Det er det. Under din kontroll. Ja. Ja. Se på den da. Den var grønn og fin. Det er mitt. Ja. Ja. Det er live. Ja, det er live. Deepfloat Waters. Faen, du har 2 spaderes, Martin. Ja. Du slår for 2, eller? Du, jeg har faktisk 2 spares. Det er 2 spares. Du slår det? Visst. Nå skjønner du. Nå... spiller jeg den der. Farlig greier. Og så... Nei, du flyr faen ikke. Hvorfor blokker jeg ikke den? Jeg vet ikke. Fordi du ville ha +1 Jeg tenkte at den fløy. For ikke dø og... Jeg tenkte at den fløy. Jeg spiller i hvert fall den, da. Ødelegger den enchantment. Nice. Og så skal jeg fly, tenk. 5-4. Ja. Yes. Da er det deg. I alle dager. Jeg tror det kortet er i feil dekk, men det er greit. Jeg bare legger det bak. Var det mountain, eller? Det var fargemessig riktig, men seriemessig så tror jeg ikke det er lov å ha det med en gang. Nei. Coppola, slår deg for 2. Hva hun gjør igjen da? Hun gjør ting av dine dyrere hvis du targeter merfolk jeg kontrollerer. Ja, både spiller seg bildet, ja. Så er det en 2-2. Ja, ok. Det er du. Så hvis du skal gi flying til min dyr, så må du betale 2 ekstra. Yes. Da får jeg en counter på den andre her. Ja. Du får 6 i lufta, da. 9. Det er sånn du gjør når du er på å fly. Mile High Club? Du slår meg på Mile High Club. Jeg skal finne noe på den, da. Ja. Jeg finner den der. Ja.
så jeg får trekke noe kort. Da det deg. Jungle Delver slår deg for to I lufta. Jeg får noe flin. Ja, nei, vet. Yes. Du. Så det fem. Trykker kort. Får counters på de... Mm. Ja, det kanskje ikke nødt til å legge en terning til på den som man redde har en. Buldrer inn for fire på bakken og... Hurtless Voyage. Hva det står for noe? Med turn. Til hånda. Hvis han koster to eller mindre, så får jeg scry. Ja, det gjør vi. Da får jeg den på hånda. Mm. Da får du blokke den, hvis du vil. Er det? Ja. Må jo være det. Forferdelig reise, den der voyageen der. Men det ja, det farfull. Shapers of Nature. Du kan remove for å trekke kort, ikke sant? Ja, kan legge kontra eller remove kontra. Ja. Slå for to I lufta. Det gjør vi. Tur. Vet du hva jeg med? Det var ikke det bra. Da kan jeg til på den. Så skal jeg finne noe som ligger her. Finner jeg den. Da velger jeg å slå med den. Den fire? Den fem-fire. Fem-fire. Trenger å bli kvitt med. Jeg murte blokket. Ja, da dør alt. Alt. Nå ble den på toppen, ikke sant? Ja. Hva det deg? Deep Root Waters. Tør, men... Tror du det den som fjerner enchantment til, da? Hva var det? Viser jeg den, for å spille den. Spiller jeg den? Mm-hmm. Har du counter på den? To, faktisk. Ja, hvis jeg vil. Du har masse rart, da. Den har sønnen I sickness, skal vi se. Nei, vi faktisk har counter på den. Jeg må jump-blokke denne. Ja, da får du fire, da. Det fem. Ja, jeg ferdig. To for kort og sånn. Da får du en sånn. Tur. Nå går det nå, da. Nå det han som vinner. 1, 2, 3... Oi, det var 5 igjen, da. Mm-hmm. Ikke nå lenger. 1-1. Ja, ja, ja. Skal vi vise starten? Ja, ja. Sånn, så skal jeg bare spole tilbake og bare se om det blir tatt opp riktig. Ja. Jeg begynner med en John Avon Full Art Forest og en Jungle Delver. Det de til. Begynner med en sånn skog, ja. Okay. Den er der. Den tar jeg for tur. Ja. Trekker litt. Spiller en Island. Spiller en russisk skogsleng. Ja. Du kjenner kortet. Ja, ja. Slå på tre, da. Slå på tre.
Russisk. Yes, sir. Det du som kjøper de russiske boosterne. Jeg visste det var en grunn til at de var her. Ok, er vi ferdig? Ja. Spiller jeg om Island, da. Ok. Spiller jeg Elvesniken. Hvordan er det deg? Han skulle hatt Merfolk Link. Squirrel Link er ting. Ja, det må jo komme inn. Du vet å finne Squirrel Link? Ja. Det er morsomt. Jeg spiller en Forest. Ja. Og så spiller jeg en One with the Wind. Igjen. Slår deg for fem I lufta. Ja. Din tur. Hafa I runde tre. Ish. Det kunne jo gått for det. Slå for tre. 17. Mm. For det? Ja, jeg finner jo ikke noe annet svar, så. Deep Root Water. Slå for fem. Din tur. Ja, må jeg bare finne en sånn Destroy Target Flyer. For det har jeg jo, for det det samme som Destroy. Du signet det vinn. Ja. Se. For meg bare finne Coppola, så ikke du får råd til å spille den. På den jeg finner fort. Se. Nei, jeg har et svar her faktisk. Skal vi se. Da blir den tappa, den blir ikke omtappa din, den tappa stepp. Nice. Så da slår jeg 5. 12. Yes. Men du? Walker of the Wilds. 3-3 for Merfolk på en tur. Min tur da? Det var morsomt. Det var veldig morsomt. Riktig, ja. Ja! Klart. Ja. Spiller... Aha. Jo, ass. Jo, fy flau, ass. Så, spiller jeg Havdanas Climb. Da har jeg her, med to sidige greier. Vet du hva den gjør? Nei. Så du får lov til å lese. Og så... Til den encounters og transformer, da blir det jo gæren. Har du sett på den ellers der? Oi, ja. Går til combat step, gir counter til den. Og så... Så får 5-6 skade. Ok, 6 liv igjen. Min tur? Nå unntapper han her jeg kan. River Herald's Boom. Legger prosent på dyr, og prosent på merfolk. Nei, men du kunne ikke ha et annet kort da, som ikke gjør til dumt. Slår deg for 7. Ja, det er det. Tenkte jeg, kan du slå deg, for at jeg kan blokke neste runde?